Du, jeg ser rolig jeg da. Nei, hva er det du liker å filme nå, du? Nei, den der maskinen der er grævla kjekke. Trenger litt mer slange. Sykt kjekt. Hva f*** av deg? Stavanger er stedet vi møter vår neste finalist, maleren Marianne Fløysvik, eller Rullegeita, som hun liker å kalle seg. Hun er fra Sandnes, har 17 års erfaring som maler, og det er tydelig at hun har en stor kjærlighet for både fargen rosa og faget sitt. Hun blir beskrevet som en positiv og omsorgsfull gledesspreder. Wow, ikke verst. Nei, det er ikke hver dag det. Gratulerer da. Tusen takk. Tusen takk. David. Marianne. Koselig. Så kjekt. Velkommen til Matlab. Takk for det. Skal vi se litt hva du gjør her, eller? Ja, kom. Bli med. Akkurat nå er vi på Madladress. Det er et veidekkeprosjekt med 40 leiligheter. Så her har vi Papsen og Kjell. Kjellemann. Ja. Det er teamet mitt. Det er superteamet. Ja, det er et fint team. Det er rått, ass. Hva er Marianne sine beste egenskaper som maler? Det er liksom finish-arbeid. Alt skal være i år fri. Så vi kunne møte over, og det var vår møte i 2015 etikker, og var glad for, og det har fungert kanonbra. Nå får vi inn her i soverommet her som holder på å jobbe, så skal vi svinge roller litt. Så det er her dere jobber, Marianne? Ja, her holder vi på. Kan vi male litt da? Ja, med lilla koster. Se på denne syke roller her. Deilige! Elsker det! Bang! Bang! Det er sykt givende å bygge opp noe, å være i fysisk aktivitet en hel dag. Skape noe, synes jeg er steinkjekt. Du, jeg ser rolig jeg da. Jeg ruller mye. Fem hyggelige presenteres av Trygg Forsikring. Bygdefest eller bytur? Absolutt en bygdefest. Det er ingenting som slår det. Sparkelpumpe eller shitshei? Favoritt begge to, men jeg tror denne shitshei og her, ingenting som slår den. Ingenting. Jeg bruker den til alt. Hver dag. Rørlegger eller elektriker? Rørlegger. Hvorfor det? Det er ingen som er så hot som han som jeg er med. Han er jo rørlegger. Kan ikke si noe annet. Madla eller Fløysvik? Nå er vi jo på Madla. Men jeg må si Fløysvik, for der er jeg jo oppvokst. Og så er det i Sandnes også, og det ligger jo veldig hjertenært. Rullegeit eller tullebok? Rullegeit? Det er jo meg! Sånn, da var rullegeit ferdig for i dag. Rullegeit også? Ja, rullegeit også. For meg er det veldig stort å være finalist i Norges hyggeligste. Det er akkurat sånn fyrverkeri av stolthet og anerkjennelse. Og jeg forstår egentlig ikke hvorfor jeg har kommet så langt i det hele tatt. Det er egentlig helt fantastisk. Folkens rullegeit, kan du kalle meg det? Kanskje Norges hyggeligste håndverk i 2023. Ja, får vi se. Vi får se. Det blir spennende. Lykke til da. Jo, tusen hjertelig takk. Mange takk.